så holder vi på med den undervisningsserien, hvordan bli ledet av Guds ånd. Og vi til avslutning bare kort fortelle hvorfor vi skal bli ledet av Den hellige ånd. Og det er man utrolig mye vi kunne tatt med her. Men det er litt viktig at vi prøver også å begrense oss, slik at det kan bli matnyttig, både for meg og for deg. Nummer 1. Hvorfor bli ledet av Den hellige ånd? Gjennom det å bli ledet av Gud lærer vi først og fremst Gud å kjenne. Vi kan ikke møte og se Gud, men gjennom våre erfaringer i våre liv, så lærer vi å kjenne hvordan Gud er. Og vi erfarer at Gud er med oss på den måten, fordi at han er slik. Og oss selv og andre mennesker. Det er mange ganger gjennom et nei fra Herren og et ja fra Herren at vi forstår hvordan han er og hva han mener. Vi tror at Gud ikke svarer, men han svarer alltid. Hvis han ikke svarer, så er det noe han vil ha sagt oss gjennom det også. Så Gud han leder oss for at vi skal lære han selv bedre å kjenne. Og vi også gjennom det så lærer vi oss selv og andre mennesker også å kjenne. Og nummer 2, det virker til oppbyggelse for oss. Vi trenger å bli ledet for vår egen del. Så går vi feil, blir misledet på veien. Gud ønsker å ta hver eneste av oss ved hånden og lede og styre oss i ferdiglagte gjerninger. Vi trenger først selv bli salige før vi kan være med og gjøre andre det. Det er noe med det at når vi selv er blitt velsignet og blitt helliggjort, så kan vi helliggjøre andre. Det er gjennom måten Gud møter oss på, at vi også kan være til velsignelse for andre. Og det siste som jeg tar med, nummer 3, når vi lesker andre, blir vi selv lesket. Det er en større velsignelse å hjelpe andre og være til hjelp for dem enn vi aner. Gud har skapt oss til fellesskap ved at Gud leder oss og styrer oss veldig ofte slik at vi velsigner andre og er til hjelp for dem. Mennesker ser våre gode gjerninger bli frelst. Alt dette vil Guds ledelse ved sin ånd føre til, at mennesker får møte Gud gjennom våre liv, og at vi selv får erfare ham. Underbart stort, og det er en virkelighet for oss alle i Kristus. Det er gjennom dette her at vi opplever Guds ledelse, at vi selv er til velsignelse for andre, at vi selv også blir velsignet. Så det er en velsignelsesstrøm som skal flyte gjennom våre liv til andre, og det skjer også på en spesiell måte når vi blir ledet av Herren. De 3 punktene som jeg har tatt med da, hvorfor blir ledet av Den hellige ånd? Gjennom de blir ledet av Gud, lærer vi først og fremst Gud å kjenne. Det virker til oppbyggelse for oss. Nummer 3, når vi lesker andre, blir vi selv lesket. Himmelske Far, vi ber at disse ordene må virke til oppbyggelse for oss. Det vederkvegelse at vi som troende må bli ledet av Den hellige ånd. Lede de ferdiglagte gjerninger, så vi kan prise ditt navn, Jesus. Takk for du er god, Herre. Og du har omsorg for oss alle, i alle deler, på alle måter i våre liv, i Jesu navn. Amen.